Rekk opp hånd de av dere som har peiling på verdivurdering av gamle gjenstander. Det var det jeg trodde. Da gjør jeg det selv. Altså, ute i uthuset her så kan det være gamle møbler og ting som ved første øyekast kan se ut som ting som man bare skal ødelegge og kaste og brenne. Men det kan være verdifulle ting. Altså, Ivar og Pernille er opptatt av gjenbruk, og det å ta noen sånne historiske møbler eller ting som har vært her på plassen fra tidlig av, og bruke det om igjen, det kan være gull. Og det er, jeg har jo kikket inn her før, jeg vet jo at det er jo noen møbler og noen greier her. For eksempel den hesteskoen der. Den har jo en verdi. Spaden har ikke noe verdi. Jeg holdt på å sette der også, men det er det som er mitt problem. At jeg kan jo fort bli litt ivrig. At liksom denne har en verdi. Den har jo ikke det, men jeg har sett på YouTube så finnes det folk som restaurerer gamle låser. Men det må vi bare, sånne ting må vi drite i. Ja, hvor skal man begynne? Hva er det her for noe? Gamle borr, har det noen verdi? For oss i denne sammenheng? Nei. Denne sengen, den synes jeg skal være med videre. Så den får en hvit teip. Jeg føler ikke at jeg jobber under Erik nå. Jeg hjelper Erik til å fullføre hans drøm. Jeg utfører ordre. Og jeg, for å være helt ærlig, synes at det er helt greit, og kanskje best, at jeg er her inne og vurderer hva vi skal spare på, at ikke noen andre gjør det. Gammel sånn tobaksboks, den skal vi ha. Barbering, dekorgjenstand. Sånn har jeg vokst opp med, borrbinde. Da er det fristende å spare på de gamle borrene der også, for de hører jo liksom sammen. Dette er jo beslag til vinduene, og de trenger vi jo. Spørsmålet er dette et hjørneskap? Sånne er jo klassikere. Så er det jo et gedigent spørsmål med denne her. Det er jo en veldig fin ovn. Er ikke det sånn man tar under hovene på hester? Oi, oi, oi. Den sparer vi på. Dette her er jo en gammeldags sånn liten boksåpner og opptrekker. Som er litt artig, men er det artig nok? Er det artig nok? Ja, det er det. Så den går jo der. Wow! Piratben? Vi snakker en gammel protese av god kvalitet. Det er sånn, oi, så gøy. Oi, kjempegøy. This one, this old scale. Easy. 200 bucks. Det er sånn de holder på det der skattet. Easy. 200. Old Christmas decorations, put them in the front of the store, put them on the desk in December, 100 bucks. Old Santa, 10 bucks. Sånne storage hunters, altså folk i USA som åpner sånne oppbevaringsrom som folk har gått fra, så har de auksjoner, og så selges de som betaler i 1000 dollar, og så kan de beholde alt som er inne der. Old candles, 390. Easy. De er veldig positivt innstilt når de skal anslå hvor mye de har tjent. Ah, these old cups. 50 bucks each. Easy. I can sell this for 100 bucks. Easy. Old shoe warmers. Collector's piece. 200 bucks. Easy. Julevisp. Old Christmas wisp. Christmas wisp. Julevisp. Easy. 100 bucks. This will give you 1000 bucks. Wow. Bingo. I got the right piece. It all pays off. An old meat quern. Wow. This thing, just give it a little brush. 2,000 bucks, easy. If I add this up, 250,000, 2,000 for the bed, 2,000 for... Easy, 10,000 bucks. Det er 100,000 kroner. Som du er på vei til å bare forsvinne. Det er treasure hunt. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!